Espen. Stian. Runar. Tobias. Helene. Terje. Lars. Peter. Tonje. Våren. Thea. Skal vi være på lag? Kan vel ikke jeg bestemme? Martin Næss. Johan. Johan! Nina. Hanne. Kristin. Ja, bare dere tar han, Stig. Vi trenger han ikke. Nei, vi vil ikke ha han. Johan, du er kompisen, så dere får ta han. Give me five! Give me five. Ned til five. Dagen, vi skal knuse dem. Johan, sentre! Runar! Sentre! Kom an, over! Kom an, her! Ja. Kom an, Martin! Og Martin, over! Kan ikke jeg gå ut i to minutter uten at det blir helt dyrehage her? Hvem som har slått han Stig nå? Johan, hvem som har slått han Stig nå? Det var et uheld. Vi hadde oppvarming, og så traff ballen han Stig i ansiktet. Stemmer det her, Stig? Det var kult at du ikke sladra i gymtimen i dag. Neida. Jeg og Stig, vi er egentlig ikke venner. Jeg lurte på hva du gjorde med den mongoen der. Full treff, Jan. Kom an. Sjekk ut den her, da! Så var dere inn! Dagen din var bra! Jeg har bursdag. Kan du komme? Mamma sier at jeg ikke kommer med så mange. Bare bestevennene. Fordi vi har så dårlig plass. Kan du komme? Hvem flere er det som kommer? Du og Elin i 5B. Vi er naboer, og så er hun kjæresten din. Så det er bare jeg og Elin som kommer? Ja, vil du? På en betingelse. Hva da? De sier at den gamle vaktmesteren går igjen der nede. Han tok visst livet av seg. Jeg kan jo ikke være bestevenn med en feiging. Det skjønner du vel. Kommer du i bursdagen min nå? Du må gå lenger inn. Se om du får like, Anes. Han Olle kommer. Johan! Johan, åpne! Åpne! Johan!
Hei, gutta, hva dere holder på med? Vi bygger vårde. Ja, stikk. Ja, vi ses jo. Ja, ok. Ha det, gutta. Johan, mor de her. Hei. Hei, vennen. Har du ventet lenge? Hei. Du, nå må vi komme oss og gå i, for vi skal hente Sølje. Kom igjen, da. Vi skal innom på veien og handle mat. Og... Det er en bra gutt du har, Anne. Jeg vet jo, klassen er jo ikke den enkleste, men han Johan er veldig bra for miljøet. Ja, jeg vet det. Jeg er veldig stolt av han. God helg, da. Ja, god helg. Johan, kan du komme og hjelpe meg? Johan! Nei! Du kan ikke gå ut nå, vi skal spise vi nå. Du må heller hjelpe meg å dekke på bordet. Johan er på en sommerfugl. Og så to hjerter og en frosk. Og til deg har jeg palanker. Se! En palanker. Ørene var vanskeligst. Nei, nei, har du vasket hendene dine? Ja, da! Johan, er du mett? Kan jeg ikke gå ut nå, da? Nå? Så sent, hvor er det du skal? Det er jo iskaldt ute. Du skal heller være her i lag med jenten. Jeg har en avtale med noen fra klassen. Så koselig, har du fått nye venner i klassen? Annemor, send meg taco selv til. Johan, lukt. Ha, det var brunt. Æsj, Sølje! Hva det er for noe? Kom inn, dere. Johan? Ja? Det er til deg. Hæ? Kan jeg gå på rommet ditt? Ja. Jeg har stjert nyeste Grand Theft Auto av broren min, San Andreas. Ok. Johan! Johan, er du løs? Ja. Nei, det er klart det er alvorlig. Det. Vent litt, nå kommer guttene. Jeg kan spørre deg. Er det noen som har sett han stige etter skolen i dag? Nei. Jeg beklager deg. Det er ingen av dem som har sett han. Nei. Nei, men jeg blir gjerne med å lete, så. Ja? Ok, nei, men da sier vi det. Fint. Ha det. Han, Stig, kommer ikke hjem etter skolen i dag. Men vi skal finne han. Jeg lover det. Ha det, gutta. Er du syk i hodet? Slapp meg ikke ut! Vet hvor kaldt du er. Du har drept han. Han frøs i hjel. Johan! Hva er det som skjer? Ah!
Stig! Stig! Stig, si noe da! Så da kommer du i morgen da, i bursdagen. Ooh.